Så hva er Babylons tårn, og hva kommer til å skje når Babylons tårn går ned? Jo, Babylons tårn er først og fremst et korthus som er konstruert opp gjennom Europa til Washington, og så tilbake til paven i Vatikanet. Dette er en 1000 år gammel konstruksjon som har sin grunnsten i Norge. Og årsaken til at grunnstenen til Babylons tårn er i Norge, er fordi at vi vikingene, vi er de eneste som noen gang har klart å få overtak på Roma. Vi invaderte og hadde kontroll over Roma i 2 år. Vi satt i 2 år i strekk og drakk mjød i Roma, frem til vi ble så lei at vi rett og slett reiste hjem igjen. Så hvem vet, hvis vi hadde blitt værende i Roma, kanskje vi hadde hatt kontroll over Roma den dag i dag. Uansett, på grunn av at vi klarte å banke pavemakten ned i støvlene, så bestemte paven seg for å gjøre et eksempel ut av Norge overfor resten av verden. Altså, vi var den slemmeste gutten i klassen som skulle bli satt på plass for å bli gjort til et eksempel overfor de andre elevene. Og det var nettopp det paven gjorde gjennom å sette grunnstenen til den katolske tro, eller grunnstenen til Babylons tårn, midt i kongenes hjem i Trøndelag, i form av det 1000 år gamle vatikanske Nidarosdomen. Og etter all heksebrenninga så ble stortingsbygningen vår konstruert som et kolosseum, og i kolosseum så ble nettopp de kristne kastet til løvene. Og det er jo det som skjer den dag i dag. Gjennom politiske retningslinjer så blir de kristne og de som bor i dette landet kastet til løvene, mens muslimene importeres inn og favoriseres. Så perverst er det norske systemet, og så mye ble vi gjort til et eksempel overfor resten av verden. Og det er nettopp derfor store globalismeføringer alltid går innom Norge, sånn som FNs Agenda 21, NATO-generalsekretær Stoltenberg, som kommer fra Norge. Vi har Nobels fredspris. Mye sirkulerer innom Norge. Det er fordi at vi nettopp er grunnlaget til det babylonske tårnet. Så hele dette er et rigget korthus, anført av frimurerne, altså murerne, for romerne, de var opprinnelig murere. De bygde bare i mur, stein og jern, mens vi skandinavere derimot, vi bygde i tre, som er et levende materiale. Så disse frimurerne, de har anført og rigget dette systemet, og på grunn av riggingen og sårbarheten, så er det blitt avhengig av å gjøre disse ritualene når du kommer høyt opp i losjesystemet. Altså, hvis du kommer høyt nok opp, så må du drepe eller voldta et barn. Så ille er det, og det er fordi at de andre medlemmene skal ha noe dritt på deg, sånn at de er sikre på at du gjør som de sier. Fordi at hvis du er en del av et korthus, så kan du ikke være et kort som tenker selv, for da raser dette korthuset. Da må det være et dødt, konstruert, rigget system hele veien, for at systemet ikke skal falle sammen. Så hva skjer da når dette systemet faller sammen? For det gjør det. Det faller sammen nå. For hvis du leser om King Cyrus, så var han en sterk alfamail som ville bygge en stor mur. Og da tenker jeg på Donald Trump. Og King Cyrus, han veltet nettopp Babylons tårn. Og hva er det som skjer i disse dager? Jo, Trump, han kutter FN, han kutter NATO, han støtter Brexit, han tenker nasjonalisme i Amerika, han tenker på grenser, og han velter dette Babylons tårn. Det har allerede begynt. Altså et korthus faller ovenifra ned. Altså det har begynt å falle på toppen. Og så kommer det til slutt til Norge, fordi vi er i bunnen av tårnet. Og hva skjer når dette korthuset ramler nedover oss? Jo, det som vil skje, det er at vi vil stå overfor et 1000-årsskille, hvor samfunnet vil forandre seg helt. For at det samfunnet vi kjenner i dag, er ikke et humanbasert samfunn. Vi trenger å gå tilbake til scratch, hvor vi faktisk dyrker vår egen mat, hvor vi produserer egne produkter og så videre. Og den tida, den står vi overfor nå, fordi Babylons tårn er like ved å komme nedover ørene på oss. Og når dette illusjonene forsvinner foran ansiktet på oss, så må vi ta spaden i egen hånd og begynne å bygge det norske hus på grunnmuren som ligger der, murt av disse murerne.
For disse murerne de hadde jo håpet at de kunne fortsette å bygge hele huset i mur, men sånn blir det ikke, fordi tårnet skal ned, og vi skandinavere, vi liker å bygge i tre. Så vi skal bygge Det norske hus, og vi står midt i bibelske tider. Det er bare skrevet i fortid, fordi vi skal visualisere oss det, sånn at det skal skje i fremtid, fordi alt skjer her og nå egentlig hele tiden. Så dette er det gitte utfallet, og det er spennende tider, store tider, og det er på tide at vi får et humanbasert samfunn som ikke er så råttent pilt tvers igjennom, der man på daglig basis er avhengig av å dolke sin nabo i ryggen for i det hele tatt å overleve. Så det er spennende tider. Vi ser frem til fortsettelsen, og pass på, tårnet er på vei ned.